Hallo? Hallo? Hvordan står det til? Vi har en gremling I taket, gremling, grevelang. Vi har en gremling I taket, grevelang. Ludvigsen, du må våkne opp. Gå først, så kommer jeg til deg. Hallo damen, jeg heter for Knutsen, velkommen til tunnelen våres God aften unge dame, jeg Ludvigsen Amanda Nei, Ludvigsen Da tar vi trailerstemmen Knutsen og Ludvigsen Og den fæle Rasputin Jeg må redde pappa, han I livsfare Livsfare? Nei da! Hørte jeg Ludvigsen? Ja, han blitt kidnappet av en psyko, en sinnssyk mann som heter Rasputin Ingen skal stoppe meg nå Du høres ut som en jomfru I nød. Vi kan hjelpe deg. Det her dressin til bestefaren min. Dere helt sikre på dette? Selvfølgelig. Bergen, her vi kom! For jeg dum og deilig, Bayou. Det blir visst langtur, dere. Øve for å speile, dum og deilig, Bayou. Dette går aldri bra! Nå går det bra, du Bayou. Sa du fleskerumpe? Jeg ment gnomhøv! Fy! Hva får du? Ask! Nei, nå det nok! Det blir bare kaos med dere! Definer kaos! Har vi bare uflaks nå, eller dette en vanlig dag for dere? Nei, dette litt verre enn vanlig. Det jo flott utsikt, da. Hvis noen spør meg om jeg vil gjøre det her en gang til, så svarer jeg ja.